La oss knulle hverandre til vi ligger langflate grøftelangs og raper i veikanten. La oss utføre gledesstrålende orgieritualer og egengledende seriesamleier som om morgendagen brakte impotens og overfølsomhet til alle. Glem verdiene fra oppveksten, glem at du er mammas lille gutt eller jente. Ikke tenk på at besteforeldrene dine var gift i 50 år, det gir bare dårlig samvittighet uansett. Drikk bøttevis på forhånd slik at du slipper å lete etter en kjemi som passer, men kan begrense det til noen du passer inn i. Slik at vi kan ligge på hverandre som legoklosser og PC og kave og prestere slik at vi beholder selvtilliten dagen etter. Ikke at det spiller noen rolle så lenge du var flink og utholdende og aktiv og skikkelig mens du holdt på. Og fortell for all del hvordan det var til vennene dine dagen etter. Legg gjerne på litt, og fortell endelig navnet på den du lå med dersom du da vet det. Da spiller det ingen rolle at dere var to om for en liten stund og glemme at alle er helt alene i verden, for det blir du greit nok minnet på 2 timer senere. Og ingenting er behageligere enn å kunne sitte på et utested og si at han har jeg pult eller hun var kjedelig omtrent som en sekk med grøt. For den ytterste intimitet gjelder aldri etter at dere står opp. Og minnene som du ble opplært til skulle være spesielle når ikke engang opp til å måle seg med den første kalde halvliteren etter en lang uke. Den i all sin miskunn skyller tross alt vekk eimen i munnen av tomhet, følsomhet og kanskje til og med kjønn dersom du var ute på torsdag også. Etter 4-5 doser er vi klare igjen, klare for å begynne på'n igjen. Som små hvite mus i et løpehjul iført fransk åpning og ståpikk, jo hardere vi strever, jo mer må vi løpe fra alt på jakt etter mer. Før eller senere faller vi av på trynet noen illusjoner fattigere, med holdninger vi skal overføre til en ny generasjon. Besteforeldrene våre var gift til de døde, mutteren og fatteren ble skilt etter 3 år, vi er aleneforeldre som puler med alle, la oss glede oss til neste generasjon. Mitt navn er Øystein Karlsen, ha en fin dag.